I dag samlet justisministeren flere av Arbeiderpartiets ordførerkandidater for å diskutere lokale handlingsplaner mot voldtekt. Justisminister Knut Storberget, du har tatt initiativ til et dialogmøte om forebygging av voldtekt. Hvorfor det? Fordi at vi skal klare å slå denne type kriminalitet tilbake. Nå har Norge opplevd en gledelig nedgang i vinningskriminalitet, og den totale kriminaliteten har gått ned med 17%, og villainnbruddene med 40%. Hvorfor skal vi ikke kunne klare å slå tilbake også den kriminaliteten som rammer kvinner og barn, og særlig i det offentlige rom? Der bør vi ha nullvisjon når det gjelder overfallsvoldtekter. Og så synes jeg da, og der er jeg vel kraftig inhabil, men at vi har helt utrolig gode arbeiderpartikandidater, både Kristiansand og Stavanger og Bergen og Tromsø og Trondheim og Hamar og Oslo og overalt. Fantastisk å få innspill fra dem til hva vi kan gjøre, fordi at vi klarer ikke bare å gjøre dette med mer politi. Vi må mobilisere lokalt. Det skal Arbeiderpartiet gjøre. Hva er det viktigste du tar med deg hjem til Kristiansand fra det møtet som har vært i dag? Både innspillene fra andre kommuner og det at Knut Storberget og regjeringen er så tydelige på at de står sammen med kommunene for å bekjempe overfallsvoldtekter. Men så har jeg altså fått formidlet en del utfordringer som Kristiansand står overfor, og som vi trenger politisk hjelp for å få gjennomført. Så jeg opplever at vi har hatt et godt møte i dag på alle mulige måter, og jeg gleder meg til å reise hjem nå og presentere planer både for kommunen og for politi, for å trygge Kristiansand enda mer.